Helse Norge står foran nye utfordringer. Vi vil gå foran og trenger deg i fremste rekke. Vi vil at våres helsepersonell skal bruke sin kunnskap til pasientbehandling. Vi skal redusere innleie og satse på utvikling av egne ansatte. Vi skal være ledende i bruk av nye arbeidsformer og digital teknologi. Vi vil bruke tjenestedesign og innovasjon. Og vi vil bruke landets mest moderne sykehusbygg. Vil du være med? Her betyr du mer.